Han er en av Norges mest kjente og mektigste personer. Fredrik Solvang leder debatten på NRK, der helter og skurker møtes eller blir til. Han tar ofte modige valg som han høster kritikk for, og noen ganger tar han selvkritikk. Hva mener han selv om kristendom, kristne hjertesaker og kristne generelt? Vi skal forsøke å bli kjent med en av landets fremste mediepersonligheter og prøve å forstå hvordan han tenker om sin rolle og hva som er godt for oss mennesker. Bli med når vi snakker med NRK-programleder Fredrik Solvang. Fredrik Solvang, hva er det beste med det norske samfunnet? Da tror jeg vel at jeg må svare med en floskel. Jeg tror det beste med det norske samfunnet er at det er lite nok til at man har oversikt. Det er egalitært. I stor grad så er det tuftet på de samme verdiene. Og det er nokså gjennomsiktig. Det tror jeg har med størrelse å gjøre også. Og så synes jeg det preges av en sunn form for patriotisme og nasjonalisme. Hva er det verste i det norske samfunnet? Da tror jeg kanskje jeg skal snu på det. Jeg tror at hvis man kommer utenfra eller ser Norge utenfra, så kan man lett misforstå den patriotismen som selvgodhet. Jeg tror vi kan ha en tendens til å framstille oss. Jeg tror vi kan ha en tendens til å overse det som faktisk er kritikkverdig i samfunnet, nettopp fordi de aller fleste har det godt nok. Sånn at vi kan gå i en felle og tro at det er godt, at det er tilstrekkelig det vi gjør. Når du ser 20 år frem, er du optimist eller pessimist når du ser på samfunnsutviklingen? Jeg føler ikke det er lov å være noe annet enn optimist. Det synes jeg vi nesten alle har en plikt til å være, både i eget liv og på samfunnets vegne. Men jeg ser mange faretegn. Jeg synes det er veldig mye som går feil vei. Hva tenker du på da? Ja, da tenker jeg på for det første og det viktigste for nasjonaløkonomien, så er det at de veldig høye og stabile inntektene Norge har hatt de siste 10 årene kommer til å ta slutt. Vi går mot en situasjon der som man ikke aner konsekvensen av, der det blir fødsels, om ikke underskudd, så i alle fall så er det så synkende fødselsrater at det kommer til å bli en, det kommer til å endre vårt kommer til å endre vårt syn på hva velferdsstaten kan tilby. Og det igjen vil utløse en hel rekke andre utfordringer. Spenninger. Også spenninger, ja, helt sikkert. Og så utfordres vi utfordres også av ytre krefter, det har vi jo sett dessverre mangt et bevis på i det siste. Jeg liker ikke det ordet polarisering, jeg er ikke så sikker på at det alltid er rett når folk refererer til polariseringen i det norske samfunnet, men jeg tror det er ganske tydelig at motsetningene er i ferd med å bli større her også. Og veldig mye av dette, de motsetningene har til nå blitt, tror jeg, døyvet av rikdommen. Av penger, rett og slett. Og det kan vi ikke fortsette med TV-tiden om pengene ikke er der. Hva er ditt bidrag til at dette skal bli et godt samfunn om 20 år? Ja, nå er jeg jo der ukentlig og har 2 debattprogrammer på NRK da. Så det er jo det som er, det er jo også derfor jeg sitter her da. Det er mitt bidrag, at jeg forsøker å forene disse partene, og ofte ytterpunktene, på en og samme scene. De står i samme rom, de tar hverandre i hendene, de oppfører seg sivilisert og høflig overfor hverandre, og så brytes motsetningene. De kommer ikke til enighet stort sett,
men det er noe grunnleggende demokratisk i at vi blottlegger de uenighetene som er der. Og forhåpentligvis, det er jo teorien her, at det får oss stykkevis og sikkert veldig sakte med fremover. Da er du inne på mitt neste spørsmål. Hvordan ser du på viktigheten av det du gjør i din jobb for samfunnet? Ja, skal du få et sitat fra meg nå som du kan nappe ut og lage kanskje en overskrift over? Ja, jeg har veldig begrenset tro på at ett program og en programleder skal, og en journalist skal kunne gjøre veivellinga og endre noe som helst, egentlig. Så pompøs er jeg ikke. Men jeg vil jo, når alle, veldig mange viser til at det utvikler seg i større grad til en skyttegravskrig i kommentarfelt og på sosiale medier, altså alle andre steder enn i enn på den største TV-kanalen i et lite land, så vil jeg påstå at når vi fremdeles greier å beholde såpass mange seere og debatten snakkes om i så stor grad, så har det en betydning da. Hvis det var svar på spørsmålet. Ja da, det var det. Og når jeg var litt yngre, og vi begge var litt yngre, så var det debattprogrammer på TV nesten hver dag. Mm. Hvorfor har de forsvunnet? Vet du hva, jeg lurer på det samme. Det er jo kjempegøy og viktig. Jeg er helt debatt. Enig. Jeg er helt enig i det. Jeg får ikke nok av det. Nei, det må jo... dette vet jeg ikke. Men det må jo ha å gjøre med at til syvende og sist ikke er penger i det da. For NRKs del så er det jo ikke snakk om penger, men det er andre parametre. Det er jo serie, og det er snakk om hvor mange man når. Men jeg registrerer jo bare det at ingen av de kommersielle kanalene finner det interessant lenger å drive med debatt på hovedkanalene. Og jeg synes det er veldig synd da. Men seertallene lyger jo ikke. Ditt program er populært. Hva er det som gjør at du og din redaksjon har fått det til? Ja, det første og viktigste tror jeg var å gå vekk fra det litt innbilske konseptet det er å skulle benke hele Norge foran én sending en gang i uka i én time, liksom. Den tiden følte jeg veldig da jeg overtok var over. At jeg er for mye forlangt. Så det første grepet var å stykke det opp i to. Så det ble mer fordøyelig. Og det ga også mulighet for å være mye mer dagsaktuelle. Vi kan snu oss mye raskere, og vi kan ta pulsen på nyhetsbildet i mye større grad. Og bare der har du egentlig en stor nøkkel til suksess. Samtidig så, jeg skal ikke påstå vi alltid har tidsstrekkelig tid, men det er oftest tid nok til to dager da, på å sette seg nok inn i et tema til at det blir behandlet forsvarlig. Så tror jeg at vi, eller jeg er i hvert fall veldig bevisst på at publikummet er ikke etablissementet, det er ikke eliten, det er ikke akademia, det er ikke en snever krets som tidligere tasset ned fra Blindern til Marienlyst og hoppet inn i studio annen hver dag. Publikummet er det norske folk, og fra A til Å, og deltakerne skal også speile det. Så det er vi veldig bevisste på. Og det er for så vidt et valg. Ja. Hva er ingredienser i en god debatt, sånn som du ser det, når dere setter i gang og planlegger? Ja, det er jo... For det første stringente deltakere som skjønner hva de er med på, og som klarer å... For det er faktisk... kanskje man ikke tenker på det, men det krever litt øvelse faktisk. Det er ikke bare å hoppe inn i en debatt. Du skal forstå at du har kort tid på deg, du skal avlevere replikkene dine, men du skal samtidig lytte. Det er jo veldig, veldig viktig. Så jeg liker jo, og alt det der å få til det, men samtidig som du er i uvante omgivelse med lys og kameraer og sånt nå, det krever litt øvelse for å bli god på det, men
Det er litt av utfordringen. Det behagelige for oss som redaksjon hadde vært å bare velge profesjonelle deltakere som kunne game. Men det blir jo ikke gode debatter. Ofte de mest minnerike debattene er jo når det er det motsatte. Ja. Helt vanlige folk. Helt enig. Helt vanlige folk. Nei, så du spør om hva som skal til for at det blir en god debatt, eller hvilke jeg liker best. Jeg liker jo de debattene der vi er saklige best. Og der må jeg innrømme der vi på forhånd har, der vi har kontroll. Jeg misliker og hater egentlig de debattene. Jeg misliker pingpongdebatter som bare går fram og tilbake, og så er de ferdige. Det er kanskje det jeg avskyr aller mest, så jeg vil det skal ha en... Vi skal derfra til dit. Og at vi skal ha beveget oss framover i løpet av, om vi ikke løser noe, så skal vi i hvert fall på veien ha lært noe nytt, og vi skal ha oppdaget nye perspektiver. Og aller helst så skal det ha gått opp for de som står der, at det er ikke sikkert at de har svar på alt. Så det er en sånn, det er jo en ideell debatt. De oppstår veldig sjelden, da, men ja. Ofte så går det hett for seg, ikke bare mellom debattdeltakerne, men også mellom deg som programleder og deltakerne. Og det er kanskje noe av det som har vært en av dine forsar, eller kjennetegn i hvert fall. Hvordan opplever du de diskusjonene der? Stå og krangle med statsministeren, eller hva det skulle være. Synes du det der er anstrengende? Synes du det er kjekt? Jeg gjør det jo aldri på egne vegne. Det er jo ikke privatpersonen Fredrik Solvang som krangler. Nå vil jeg påstå at jeg aldri krangler. Jeg kan være polemisk i formen, selv om jeg, hvis du lytter, bare stiller spørsmål. Jeg er klar over at spørsmål kan også formuleres som at det høres ut som argumenter. Men jeg gjør det jo aldri på egne vegne. Jeg gjør det jo alltid på vegne av seerne og publikum. Jeg får personlig null ut av dette. Det er på vegne av journalistikken. Og en journalistikk da med en hensikt. Det varierer jo veldig fra gang til gang. For eksempel så vil jeg ikke være... Jeg skjønte det at en sånn type intervju... form som portretter, det er ikke for meg. Det kan andre drive med. Jeg liker intervjuer der vi snakker om sak. Ikke hele Jonas Gahr Støres liv og virke, men akkurat den ene smale lille saken han står midt oppi nå. For da kan jeg grave meg ned i detaljene rundt den saken, og da handler det veldig sjelden om han som person, men om det han har gjort, eller eventuelt ikke gjort. Og det er sånne intervjuer. Da føles det aldri ubehagelig, for da vet jeg... Jeg har jo lest meg opp på forhånd, og jeg føler jeg kan holde meg til sak, og så lenge jeg gjør det, så har jeg selvtillit til å gønne på, egentlig. Men det betyr jo at det også har veldig påvirkning på de folkene som er der, deres skjebne. Folk stiger og faller i politikken, og et av de stedene der på en måte dette utspiller seg i 4K, er jo på ditt program, der statsråder kommer og har gjort noe dumt, og så skal de prøve å redde seg, og så går det galt, og så videre. Hvordan er det der å se disse folkene? Det er jo et lite miljø tross alt i Norge. Jeg opplever veldig, jeg tror nesten ikke jeg opplever det i det hele tatt, at toppolitikere for eksempel ikke forstår denne rollefordelingen. Og gjør de det ikke, så fortjener de antagelig ikke å være toppolitikere. Jeg i en sånn situasjon, så er jeg bare der på vegne av den fjerde statsmakt. Høres veldig pompøst ut, men faktisk så er det bare det som skjer. Det at det programmet har fått så stor påvirkningskraft, at mange ser det, det gjør det både enklere og vanskeligere å få tak i de riktige intervjuobjektene. Og det er en fordel og ulempe å stille også. For dem så kan det jo være en god anledning til å forklare seg en gang for alle, foran veldig mange, og så kan forhåpentligvis det bli satt et punktum. Det kan også være en stor ulempe hvis de ikke klarer brassene, og de faller igjennom. Så det er jo det øvelsen går ut på, egentlig.
Men jeg har god samvittighet for å, så lenge vi setter oss godt nok inn i sakene og klarer å håndtere det forsvarlig sånn innholdsmessig og journalistisk, så synes jo jeg prinsipielt at alle burde komme og svare på spørsmål. Alle burde komme og svare på spørsmål. Det burde ikke være verre enn det. Du er på TV nok. Du liker ikke portrettintervjuer. Hvorfor takker du ja til å komme her til oss? Fordi du er overbevisende. Du er god til å overtale. Jeg likte den måten du tilnærmet deg meg på. Du sa det var en anledning til å oppklare eventuelle misforståelser som kan oppstå, nå ut til en mengde mennesker som kanskje debatten ikke gjør til vanlig, jeg vet ikke. Jeg takket ja fordi jeg ikke er redd for å... Jeg er ikke redd. Jeg liker å snakke til, hvis dette er et nytt publikum, så liker jeg den ideen. Ja. Vi må snakke litt om deg. Du er adoptert fra Sør-Korea. Du har oppsøkt det landet. Hva fant du ut? Hva vet du om hvem du er? Jeg vet nesten alt. Ja. Hva fant du da du kom dit? Jeg fant en far. En ganske gammel far, for jeg var sistemann av... Jeg var sistemann i en flokk på 4. Så jeg fant en far og to søstre, storesøstre i Korea, og så visste jeg at jeg hadde en søster til, som var den eldste, som hadde flyttet til USA. Hun har jeg bare snakket med på telefon, aldri møtt. Og jeg fikk vite hele historien. Den visste jeg for så vidt grunnrisset av fra før, men jeg ble adoptert da han ble alene etter at moren min døde rett etter jeg ble født. Og da ble det uhåndterlig. Han var halt fra Koreakrigen. Hadde desertert fra den nordkoreanske hæren. Dette har jeg ikke kunnet ettergå, men jeg får bare stole på at det er sant. Så han hadde hatt problemer med... Han var fiskehandler. Hadde vært. Nå var han pensjonert da. De hadde vært fattige. Ja. Og så vet jeg det at han måtte gi fra seg sin eneste sønn, var den store tragedien for hele familien. Og livet hadde gått i tusen knas for dem da. Hjalp det når du kom på besøk? Det merket jeg, altså. At jeg rippet nok opp i veldig mye da. Men de var glad for det. De var jo mest, først og fremst, glad for at jeg var i livet da. Og at det hadde gått bra. Nå fiskehandlerens sønn blitt leder i debatten og kjent nordmann. Jeg kan fortelle, hun søsteren min i USA, som jeg en vakker dag har tenkt å møte, hun vet jeg ble gift med en amerikansk utstasjonert soldat. Altså han var utstasjonert i Sør-Korea, i Seoul. Og så flyttet de til hans hjemby i Midtvesten. Og fikk to barn, to gutter. Og så har det ekteskapet tydeligvis... det tok slutt. Og så har hun giftet seg, eller så har hun blitt sammen med en ny mann som da er koreaner i USA. Og plutselig en dag i innboksen på Instagram så kommer det en melding fra en Kim som sier «Hei, jeg er Kim. Jeg tror du er min onkel». Så da viser det seg at hun har fått et barn til, og han er 18 år. Så da har jeg en enda større familie enn jeg visste. Ja.
Det høres ut som den Amerika-turen bør skje. Ja, og da sa han, og nå skjønner vi at du er TV-stjerne i Norge. Norge, og det er jo ikke til å tro, skrev han. En lille historie da. Ja. Dette var del 1 av Vi møtes på tvers. Straks får du en kort og viktig reklamepause, og etter det får du blant annet se dette. Jeg har ofte tenkt at egentlig skulle jeg ønske jeg var kristen. Ja, jeg tror livet hadde vært enklere. Men sånn kan man jo ikke tvinge seg til. Så jeg føler jeg er kristen sånn kulturelt. Også er jeg ikke det man... Jeg kan vel da sikkert ikke påberope meg å være personlig kristen. Nei. Takk for at du ser på Vi møtes på tvers, som er et program fra Kristen Media Norge. Du kan være med og støtte oss i det vi gjør ved å sende en gave til VIPS 763805. Dette programmet bygger på at vi som tror på Gud kan møte hvem som helst, lytte til og høre deres historie, og samtidig være frimodige på det vi tror er sant og godt, og som vi finner i Bibelen. I arbeidet med disse programmene har vi opplevd at folk også vil møte oss på vår hjemmebane. Det er gjennom sånne møtepunkt vi tror Gud kan virke på oss og på de vi møter. Hvis du tror på dette og vil hjelpe oss med å lage flere sånne program, kan du hjelpe oss med å sende din gave på VIPS 763805. Gud velsigne deg. Hvordan har det vært å være adoptert barn i Norge? Det har i all hovedsak vært fint. Men som adoptert så bruker man utrolig, og dette vet jeg at jeg sier på manges vegne, det man bruker uhorvelig lang tid på å finne ut hvem man er. Fordi konseptet er jo at man rykkes ut av en gruppe og plasseres i en annen, og i den nye gruppa, altså i Norge, så går jo mye ut på å late som å se forbi at han ser veldig annerledes ut, se forbi alt det der og late som han er helt norsk. Men, og det kan jo familie og venner gjøre, men med en gang det barnet da går ut i verden, så vil det bli møtt av de samme fordommene som om man ikke var adoptert, men bare så koreansk ut i mitt tilfelle da. Og det der, det gjør på mange vis at mange adopterte er dårligere rustet til å møte verden enn mange andre. Fordi man har ikke det laget med for min del, koreansk kultur. Ikke språk, ikke kultur. Så man, når virkeligheten slår inn i fleisen, la oss si at det handler om, det har ikke vært mye rasisme i mitt tilfelle, men det kan det jo være for noen. Når den kildevinkelen kommer, så har man egentlig ikke noe forsvar. Det vil sikkert gjelde de aller, aller fleste som blir utsatt for rasisme, uavhengig av bakgrunnen, men jeg tror adopterte har enda mindre av beskyttelsesmekanismer. Nettopp fordi man har ingen rundt seg som ser sånn ut. Og jeg vet også at veldig mange adopterte sliter med det der at det er en rivning. Det er ikke noe samsvar mellom utseende og resten. Og det er jo vanskelig. Fordi man blir møtt. Verden ser en koreaner, men man føler seg jo ikke, man er ikke det. Og så bestemte jeg meg for at på et tidspunkt så må man, ja det kan godt være min unnskyldning i livet det, men sånn kan det ikke være. Man er nødt til å legge det bak seg, slutte å bruke det som påskudd eller unnskyldning overhovedet, for noe som helst. Alle har sitt å strime,
Og alle har en eller annen parallell til det jeg beskriver nå i livet sitt. Et eller annet, en knagg man kan henge all ulykke på. Så det tror jeg er litt viktig. For min del har det vært viktig å ta et sånt valg. For noen år siden så sto du frem offentlig som homofil. Det hadde ikke vært noe hemmelighet for de som kjente deg. Hvilke reaksjoner fikk du på det? Jeg kan si først som sist at jeg fikk nær sagt ingen negative. Det er jeg veldig glad for. Og jeg tok det ikke som noen selvfølge. Nå føltes det faktisk litt urettferdig den gangen at jeg skulle måtte stå frem, som du sier, i det hele tatt. For det framtvang seg jo av det faktum at når jeg ble kjent, så ville det, altså i og med at jeg har jo ikke levd i skjul på noen som helst måte, og ikke holdt det som en hemmelighet heller, så ville det bli omtalt. Og da tenkte jeg, da er det jo like greit egentlig, at i stedet for at det skal gå som et rykte, det ville jo bare vært tåpelig. Så var det bedre at det kom ut av min munn. Men det føles litt urettferdig at man skal måtte stå frem da. Men du spør om reaksjonene, de var nesten helt utelukkende positive. Var det noen av de som sendte meldinger eller tok kontakt som var kristne og ga uttrykk for det? Ja, det tror jeg det var. Var det noen av de som var negative? Begynner å bli en stund. Nei, jeg tror ikke det faktisk. Vi kristne har jo fått beskjed om at vi har gjort livet vanskelig for de homofile. Er det en anklage du syns stemmer? Er det din erfaring? Jeg tror de som framsetter en sånn påstand sikter til politikk i stor grad. Og her skal jeg være litt... min erfaring er altså ikke at kristne har gjort livet mitt vanskeligere. Det kan jeg bare si. Og jeg tror heller ikke jeg mener at det umiddelbart og automatisk gjør livet til homofile vanskeligere. At man for eksempel skulle mene at ekteskapet var forbeholdt mann og kvinne. Fordi det ikke er gitt at alle homofile skal gifte seg, for eksempel. Jeg synes samtidig så har jeg ikke lyst til å si noe som... Jeg føler ikke at jeg kan uttale meg på andres vegne i det tilfellet her. Andre homofile, da. Hvis de mener det, så er det jo deres suverene rett, og så synes jeg de egentlig skal ta det opp med de kristne, som du sier. Det er mange nok som gjør det, skjønner du. Det er derfor jeg alltid synes det har vært en rimelig anklage. Fordi at menneskemøtene er jo fra den ene til den andre. Jeg kjenner mange homofile og aldri hatt noe uenighet eller sagt et vondt ord til noen av de. Ne. Men vi får skyld for alt fra selvmordsbølger blant homofile til at på en måte de har et vondt og vanskelig liv. Og så er ikke det realiteten jeg ofte møter. Og så lurer jeg på om det er medieskapt, er det skapt av folk som ønsker motsetninger på dette området? Er det en gruppe som ønsker å spille offerkortet i mangel på et bedre uttrykk? Det er opplagt at livet er jo ikke enkelt for noen. Du får svare det du vil. Ja, jeg tror at det er egentlig uhensiktsmessig å snakke om de kristne som du gjør, som om det var én gruppe. Og så er det tilsvarende uhensiktsmessig å snakke om de homofile. Men hvis man snakker om de homofile, da, så tror jeg kanskje det du sikter til er organisasjoner. Som er private organisasjoner. Som selvfølgelig kan gå i klinsj med, eller kan i rett. Det går enkelt utsagn fra enkelt kristne. Sånne debatter har vi jo hele tiden. Men jeg synes det er ganske viktig å
ha det klarsynet at, la oss si, vi, at FRI for eksempel snakker ikke på vegne av alle homofile i det hele tatt. Det er en privat organisasjon som får holde på med sitt. Og på andre siden, å snakke om de kristne er også meningsløst. Så jeg synes det beste vi gjør her er jo bare å forholde oss til hverandre som du sier da, som enkeltmennesker. Igjen tilbake til gamle dager, og da snakker jeg om 90-tallet. Da snakket man veldig mye mer på TV om typiske kristne hjertesaker i disse debattprogrammene. Lønning og Holmgang, og også på NRK. Abort, homofili, eller et spørsmål relatert til det. Forholdet mellom kristendom og islam og vårt kristne kulturgrunnlag. Og det var liksom hyppige debatter. Porno, for den saks skyld. Er det riktig observert at det er mye mindre av det der i dag, og i så fall hvorfor? Jeg tror det er riktig. Så tror jeg at de debattene om abort og homofili, om kvinnelige prester, veldig mange av de konfliktene der er til dels, og i hovedsak, bilagt. Bilagt i den form at det politiske flertallet har blitt så bastant for det ene. Sånn at de som mener noe annet, de er marginalisert. Og det tror jeg gjør, altså, ikke sant? Når det er så langt fra 50-50, så løftes ikke disse debattene opp på en nasjonal agenda. Jeg tror det er det som i stor grad har skjedd i de spørsmålene der. Selv om jeg er fullt klar over at diskusjonen pågår i engere kretser. Så det tror jeg er forklaringen på det. Når det gjelder det du snakker om islam og sånt, der vil jeg jo påstå at vi har jo de diskusjonene nå også. Men de er nok kanskje ikke like hyppige i riksmedia, også fordi de er så innmari betente, ikke sant? Det er jo noe av det verste man kan bli seg inn i. Så for egen del så kan jeg bare innrømme at jeg tenker meg virkelig godt om før vi bringer islam på banen. Det er jo ikke noe man gjør uten å vite hva man gjør. Fordi det er så betent. Så ja, jeg vet ikke om du er enig i analysen min. Jo, jeg tror du har rett i det. Og så vil det sikkert alltid være også et element av at noen har en interesse av å ikke ha de diskusjonene. Jeg anklager ikke din redaksjon for å ha det, men det er jo i seg selv det å kunne fjerne en debatt, eller på en måte nulle ut sine meningsmotstandere, det vil jo være det beste for mange. Så det tror jeg kanskje er noe av det. Men hvis jeg kan stille spørsmål, et helt annet spørsmål relatert til det. Vi som er opptatt av disse sakene, vi har vårt Oslo-symposium for eksempel, der vi prøver å sette dagsorden for folk til å snakke om disse sakene. Hva kan vi gjøre bedre for å sette dagsorden? Hva kan liksom vi som er opptatt av de spørsmålene som du nå sier at vi ikke lenger diskuterer, hva kan vi gjøre for å få de på dagsorden igjen? Ja, i tillegg til å bare, ikke sant, en oppskrift er jo å bare være mest mulig rabiat, selvfølgelig. Det tror jeg ikke du har lyst til. Men det er jo en oppskrift på oppmerksomhet, det vet vi alle. Faktisk en av de avisene jeg vil påstå, jeg vil tro er mest sitert på grunn av at de har de mest interessante leserinnleggene i Vårt Land. Vårt Land tror jeg avler utrolig mange små, eller sånn semi-store debatter som handler om det du snakker om der. Så det er jo en oppskrift, og bare at man fyller spaltene med den, altså gjør det større publikum oppmerksom på at jo da, dette er en debatt, det er en levende debatt. Men så er det jo, som du vet, så er det jo politisk påvirkning som skal til, egentlig. Hvis man vil endre noe. Og da virker det jo, det er jo det, egentlig det jeg sier, at når KrF blir alene i veldig mange saker, og KrF så vidt overlever, så er det jo ingen igjen på Stortinget til å løfte disse sakene. Så da forsvinner jo den arenaen. Hvorfor sliter KrF så veldig? Oi, det tror jeg 1000 årsaker til. Topp tre. Topp tre. Ja, nå må jeg jo...
En del av de profilsakene som KrFs dilemma tror jeg jo er at hvis de velger seg for tilforlatelige og for snille profilsaker, mer til bistand, mer til, ikke sant, mer til alt, da er de bare med i en budkrig, der det ikke egentlig er noen ideologisk eller heller ikke politisk forskjell mellom dem og de andre partiene, annet enn at de vil gi mer da. Så det tror jeg er et dilemma for dem, og hvis de bringer på banen sånn, og ser jeg jo for eksempel at de bringer abort, at de prøver å, de vil gjerne ha 18-ukersgrensa på dagsorden. Problemet til KrF i en sånn sak, tror jeg, er at opinionen er imot dem. Eller flertallet er imot, så det blir liksom ikke, det skal godt gjøres at det blir en vinnersak, ikke sant? For at det skal bli en vinnersak, så må jo egentlig flertallet være med der. Må det det? Altså hvis de måler de seg å få 5% av velgerne? Ja, ja, nei, da holder du det. Helt sikkert, men for å, få, ja, ja, nå tenkte jeg i form av politisk, altså hvis du skal klare å stanse et sånt forslag, så, er det, så holder du jo ikke med 5%. Nei, hadde jeg visst det, så hadde jeg vel antagelig kastet meg på telefonen til KrF. Ja, for det ville være tap, også for deg, og for, journalister, hvis det partiet forsvinner ut av norsk politikk. Absolutt, absolutt. Ja. Det sies om Norge at vi er et kristent land. Et land bygget på kristendom. Hva tenker du om det? Ja, det tror jeg er riktig. I all hovedsak også har det i mange sammenhenger blitt oversatt til humanistisk kristen. Blant annet i grunnloven, vel? Sånn at det har jo blitt gjengse verdier. Og når det blir gjengse, så er det ikke sikkert at det har noe for seg egentlig å sette merkelappen kristen på den lenger. Men det, der igjen så tror jeg det er noe av de kristnes da. Problem. At det har blitt så alminnelige verdier. Og for at det skal bli noe, for at det skal, da må man nesten, ja, nei. Nå roter jeg meg inn i noe, jeg vet ikke hva jeg skal si. Har du selv på din reise hatt med kristne fellesskap å gjøre, eller viktige kristne personer som du kan dele? Jeg har aldri vært dypt inne i noe kristent fellesskap, men jeg kommer fra, halve min familie er kristen. Så, og jeg har ofte tenkt at egentlig skulle jeg ønske jeg var kristen. Ja. Da jeg tror livet hadde vært enklere. Men sånn kan man jo ikke tvinge seg til. Så, så jeg føler jeg er kristen sånn kulturelt. Og så er ikke det man, jeg kan vel da sikkert ikke påberope meg å være personlig kristen. Nei. For et nydelig sted å avslutte, Fredrik Solvang. Tusen takk for at du veldig prisverdig stilte opp hos oss. Og lykke til videre med alle dine ting. Takk for at du kom.